Gard, vi får jo servert litt av en fotballkamp i dag. Hvis vi skal ta første 90 først, da, hva synes du om det du ser mot Brann? Tidvis er det veldig bra. Synes vi er fullt på høyde i store deler av matchen. Skaper litt sjanser. Det er klart de får litt trøkk. De er et bra fotballag. De hører ikke hjemme i den divisjonen her. Vi må akseptere at de klarer å trøkke oss tilbake i perioder. Og synes vi er smarte der. Og så er vi litt å gå på i den der siste fasen, siste 10 minutter og kvarter av matchen, hvor vi blir litt baktunge og vi blir liggende litt for mye dypt i forsvar og ja, begynte vel å bli slitne. Det må jo kunne sies. Det ser i hvert fall ut som et helt annet lag enn på Gjemselund for en uke siden, og i hvert fall i starten av andre omgang der så styrer vi jo kampen. Har du noen magiske ord du kommer med i pausa der, eller hva skyldes det? Ja, akkurat det at vi kommer ut med litt mer giv igjen i andre gang, tror jeg rett og slett bare har litt med at det var pause. Vi var gode i perioder i første gang også, og så ble vi trøkket litt når vi, ja, de har periodene sine, og så får vi litt ny giv, og vi får justert litt på noen småting, og så har vi jo bestemt oss i pause at her er jo alle muligheter, så det er bare å gå ut og klinke til og vise oss fram. Og det er jo, vi må jo tørre å spille fotball mot sånne lag som det her. Det er jo da det er moro å være på kamp, og det er da folk synes det er gøy, og det er da de har lyst til å komme tilbake. Så håper folk aldri hyggelig. Og start om en uke, tar vi årets første poeng der, tror du? Ja, det tror jeg. Men jeg tror det er før i dag også. Men det er gode muligheter der igjen. Det er litt sånn i den serien her at det er såpass jevnt og tett at alle kamper er på en måte det samme. Så du kan ikke begynne å si liksom at ja, de er bra og de er ikke så bra. Sånn. Det er bare å komme seg opp på hesten og vise seg fram fra sin beste side. Det så vi forrige uke, hvor vi kallet var på 90%, og da holder det ikke. Er vi på vårt beste vis, så kan vi hamle opp med hvem som helst. Og når den kommer imot i dag, det er vel 6 minutter på overtid der, rett før dommer blåser av kampen. Hvordan reagerer du da? Da blir jeg lei meg. Rett og slett. Det var synd gutta hadde virkelig fortjent å få noe ut av den prestasjonen de gjør, og den innsatsen de har lagt ned. Og det er 3-4 av gutta som har kramper på slutten av matchen, og de har gitt absolutt alt de har, og det går ikke an å kreve noe mer enn dem av det. Så må vi være så ærlige og si at Brann hadde et par jæklig bra spillere, så at han Moberg skårer på huet, det er jo på en måte ikke noe nytt det. Han er god, så det er lov at motstanderen er bra. Til slutt et par ord om Jakob Napoleon Romsås, som får scoring og assist i dag. Jakob er en veldig talentfull fotballspiller som bare kommer til å bli bedre og bedre, og han gleder vi oss bare til å se fortsettelsen av, så jeg vet at det er flere andre som synes han er bra, så vi får bare sørge for at han blir så bra som mulig her. Takk, og takk for god, men slitsom underholdning.